Hva om du prøver disse? Her, det er masse her jeg ser som kan være fint til deg, Einar. Å nei, vet du, den følelsen jeg har hatt før. Det er sånn, den her måste du prøve. Den kan du sette jättebra på dig. Ja. Kommer den ikke over rumpeballen engang? Jo, jo, jo. Får jeg se. Den er litt liten. Ja, den er litt liten, ja. Det er det jeg prøver å si. Ja. Den er litt, vi skal finne en som er litt større til deg. Men altså, sånn, i midjen så er den for liten, men den sitter jo kjempefint over rumpa på låra dine. Ja, den der er mye bedre. Den er jo svær. Sitter den bedre? Ja, så jeg kan jo liksom lure den på ved å ta den andre klappen over sånn. Den passet jo kjempebra. Ja, ja, ja. Faen, den var fin på deg, Einar. Nå skal du også få, jeg har ikke lov til å protestere. En Balmain-t-skjorte. En? Balmain. Balmain. Aha. Ja, den er jo dødskul. Balmain Army. Hva er det for... Den var jo... Det er jo litt annerledes. Nå må du tulle. Du må jo kødde med meg. Det finnes å være litt ordentlig, da. Ja. Det her er jo liksom... Det her er jo... Når Christian Mann skal se og skal ha sånn gay karakter, så blir det sånn. Ja, den var... Hei, hei. Ja, hei, hei. Nei, det er det. Nei, jeg likte ikke den toppen til. Gullskrift. Ja, men det gjør jo ikke noe. Men vi tar ikke den. Vi tar av den, Einar. Da blir det bare kastet, du kan ikke. Jeg skal ta rode ned. Ta deg til. Jeg tror jeg tar den ned. Ja. Men buksen synes jeg var dødskul. Vi går og titter her inn i hovedkleskapet. Ja, jeg har bare et kleskap hjemme, faktisk. Trenger å få noe som har karakter. Ja. Som du kan ha på deg over, som passer, som er litt fartig. Gure, nå kom, nå fikk jeg det for meg. Hva da? Dolce & Gabbana, one of a kind. Så det finnes ikke to av de her, Einar. Får jeg se. Altså, veldig kul. Nå tror jeg at du følte deg sexy. Det er ulovlig. Hvor er det som skiller denne fra så mange ulovlig? Pris? Ja! Der har du det. Jeg får prøve den, da. Einar har jo ikke noe med X-faktor, vet du. Så når vi skal ut, så må vi jo da... Og så er han så fin i farger. Herre... Den var ikke helt heldig. Altså, fargekombinasjonen er jo helt fantastisk. Sånn, når vi skal på senkveld, for eksempel, så er jo dette her kjempefint. Får jeg se med jakken over deg, Einar? Nei, altså, det her er jo en... Dette er en uvanlig stil. Og så er det fint når jeg lener meg bakover at magen kommer litt ut der, eller? Nå skal jeg ta med jakka. Så må du dra ned genseren. Men helle måne, gutt! Få se. Einar... Jeg hører du ler. Du ler i stemmen din. Nei. Du driver bare å lure meg. Ikke. Jeg tuller ikke. Prøv disse fra Tom Ford. Kjære Jesus, så kjekk du ble, Einar. Ja, men Jan, jeg ser jo ikke ut. Einar. Vet du hva? Du ble jo dritkul. Det er ikke sånn du skal gå når du henter Solveig i barnehagen. Nei, det er helt riktig. Men alle kommer til å se på deg. Ja, det er også helt riktig. Det er to ting som er helt riktig. Ja. Vet du hva? Vi tester det. Vi går på Jacobs og kjøper mat. Vi har på sultemeier. Kan jeg kjøpe først? Nei, det er det som er ideen. Og på Jacobs har de noen satans pene jenter, og ikke mye gutter. Så bra! Så da... ja, det er sånn jeg vil at de skal se meg. Hei, damer! Einar, jeg skal si det. Ja, så damer. Hva driver dere med, da? Einar, du er så kjekk. Det som er sinnssykt er at det andre kjær koster 100 000. Det er det som er sinnssykt. Nei, jakken sinnssykt. Koster over det. Men jeg skal bare tisse så jeg er klar. Ok. Jeg forstår jo at dette her er... Nå har han det gøy på min bekostning, og det skal jeg bare bruke. For en annen gang er det jeg som kan bestemme et eller annet. Han skal få kjøpt seg. Hva skal jeg kjøpe for den egentlig? Appelsinjuice?